Device is going dark. On show B. Må bare ta det da. Au. Ok, I'm the girl for it. Hold up. Å fy faen, jeg traff han litt, ja, men tok den ikke. Hold up. Nice. Fy faen. Nei, jeg traff han ikke i det hele tatt. Helvete, jeg trodde jeg traff han.